Hei, Erik fra Nordic Cab her. I dag skal vi se litt på vår Discover bæremeis. Først litt teknisk. Den har i grunnen en solid lettvekst aluminiumsramme. Egenvekt på 3,5 kilo, så den er lett. Passer for barn mellom 9 og 48 måneder. Og med en maksvekt på 19 kilo. Det er veldig enkelt å åpne opp og komme til for å ta ut eller sette inn barnet. Det er myke puter, både sittepute, sider og avtakbare puter for hodet foran og bak. Fempunkt sele, polstra og justerbar. Det er også en justerbar fotbøyle. Mange lommer for mye oppbevaring. Flere praktiske lommer. Egen lomme for drikkesystem. Barnet har egne lommer for drikkeflasker eller leker. Og hovedlomma nede er romslig og har en integrert kjølebag. Så for deg som bærer, skulderstroppene er justerbare for ulike høyder. Enkel å justere. Avstiva stropper. Mavebeltet er bredt og solid. Den har korsryggstøtte og mange justeringsmuligheter over hele. God tur!